Velkommen. Vi skal i denne filmen se hva en posisjonsvektor er. En posisjonsvektor er egentlig en helt vanlig vektor. Den har noen nyttige bruksområder som vi skal se siden. La oss begynne med å tegne et koordinatsystem. Et koordinatsystem er jo to eller flere akser som står vinkelrett eller normalt på hverandre. Vi tegner en x-akse og en y-akse, og så fyller vi tallinjene her med en tall 1 og 2 og 3 og 4 og 5. Så kan vi fylle y-aksen med noen tall også. 1 og 2 og 3. Da vet vi at der hvor aksene krysser hverandre, det kalles da for origo. Og da kan vi merke et punkt der, så kaller vi det punktet for O, O for origo. Og så husker vi kanskje at alle punkter i koordinatsystem, det kan skrives på den måten her, at vi har vanlige parenteser, og så har vi x-koordinaten, og så har vi y-koordinaten som slik. Hvis vi lager et annet punkt ute her, så kan vi lage et punkt der. Og dette punktet har koordinatene, da må vi telle oss bortover på x-aksen, 4 bort. Og 2 opp. Så dette har koordinatene 4,2. Altså x- og y-koordinaten. Hvis vi skal lage en vektor nå mellom origo og dette punktet her, så kan vi godt gjøre det. Og da husker vi kanskje at vi hadde noen sånne enhetsvektorer. En enhetsvektor lå parallelt med aksen og hadde lengde 1 enhet. Så da har vi enhetsvektoren i x-retning her, og så har vi en enhetsvektor i y-retning her. Og hvis vi da skal lage en vektor som går fra origo opp til punktet 4,2, så vil jo den være en sum av enhetsvektorer, og da vil vi ha 4 enhetsvektorer i x-retning bort, og 2 enhetsvektorer i y-retning opp. Da ender vi opp med en vektor som ser noe slikt ut. Her har vi denne vektoren. Og en vektor som går fra origo og ut til et punkt, den kalles for en posisjonsvektor. En posisjonsvektor, den sier noe om hvor et punkt er i forhold til origo. Og hvis vi har slik som dette her, hvis vi kaller det røde punktet her for punkt P, og så hadde vi origo, kalte vi det punktet i origo for O, da vil denne posisjonsvektoren, det vil da være OP-vektor, skriver man da den sånn, på den måten der. Så posisjonsvektor, den forteller noe om hvor et punkt er i forhold til origo. Og da kan vi skrive det på følgende måte. Posisjonsvektoren til et punkt, det er altså vektoren fra origo til punktet. Og hvis det punktet er x, y. Hvis det punktet er x, y, da har denne posisjonsvektoren følgende koordinater. Det er ikke så vanskelig, for det er akkurat det samme. X, y. Så OP-vektor, det
er vektoren 4,2. Akkurat det samme som koordinatene til dette punktet.